Nå kan du se om jeg gjemmer meg I ditt egne laken du skyter på meg. Jeg tører mot kneet mitt. Jeg tok kniven med min dyr på leg. Blir du redd, Kravik? Jeg en hem. Jeg en rodeo, Kravik. Er du hvor oksen din? Den døy. Jeg mater ikke. Inni oksen din, da. Inni oksen? Ikke du lite syk, eller? Jeg blir ikke kjørt over. Fann er jeg kjørt, det. Fann er jeg kjørt, det du. Kom her, Knarik. Kom her. Kom her, du lille. Hva er det som det blir det gjelder på hans tatt? Hva skjønner jeg? Din jævel.